Oh my god, bro. Kvarter I kveld klokka 22. Alright, da vi I Bergen. Skal ut og spise. Where are we now, Noah? Nå på Flesland. Nå skal vi faen meg fly til Trondheim. Hele crew her. Ja, nå har vi nødlandet, ass. Det hjulet på flyet gikk I gang. Jeg håper vi kommer oss fram. Hva må du si det? Jeg visste at det var I hvert fall weird, ass. Ope, da det skjedde, da det var sånn nødlanding, han var sånn, gutta, slapp han. Det går bra. Og så bare ett minutt etterpå. Nei. Jeg litt creepa ut, ass. Jeg skal ikke, jeg litt creepa ut, ass. Ja, men. Det ble litt creepa ut. Flight 2, let's fucking go. Fire timer senere, nei, fire-fem. Fem timer senere så vi her, altså. A few moments later. Neida, det skal gå fint. Vi skal kose oss. Vi må bare få litt mat. Dette en vanlig 190 grams burger. Og dette... burgeren som Johan har bestilt. Damn! Se hvor brei den der! Det en kilo burger, ja. Shoot us.